Her ser vi det intime forholdet mellom alveoler som henger som drueklaser, som er omgitt av et tettmasket kapillærnett. Alveolene er kledd av et spesielt epitel. Det er et spesielt epitel overalt i luftveiene, og når vi kommer ned på alveolnivå, så har vi også et spesiallaget epitel. Det er for det første veldig, veldig tynt, for det skal jo skje en gassveksling mellom alveoler og kapillærer. I tillegg til dette epitelet så er det en del spesialceller nede på alveolnivå. Noen viktige celler er det som kalles epitelcelle type 2 på denne figuren. Det er celler som produserer surfaktant, som er framstilt som denne blå linja på innsiden av alveolene. Den inneholder fosfolipider. Innsida av alveolene er fuktig, kledd med en væskefilm, og i overgangen mellom luft og væske vil det oppstå overflatespenning. Denne overflatespenningen vil være så kraftig at i små strukturer vil den forårsake at disse små blærene vil klappe helt sammen. Men på grunn av dette fosfolipidlaget som disse spesialcellene produserer, så nedsettes den overflatespenningen betydelig, slik at det skal være mulig å utvide lungene på en grei måte, og også hindre sammenklapping av lungene. Så overflatespenningen mellom dette væskelaget og luft, den nedsettes betraktelig på grunn av surfaktant, som dette stoffet heter da. Men overflatespenningen forsvinner ikke helt, og det er et viktig poeng som vi også skal komme tilbake til. Så mottar jo lungene all mulig slags uhumskheter som vi puster inn i lufta som omgir oss. Og det er renovasjon av luftveiene er veldig sentralt. I de store luftveiene er det spesielt epitel med flimmerceller som frakter slim og som uhumskheten setter seg fast i på vei oppover, som vi hoster opp eller svelger. Men nede på alveolnivå så er det altså mye immunologiske celler som tar seg av mikrober og så videre. Her representert ved en makrofag. Vi har også lymfevev nede i luftveiene. Det er ikke tegnet inn her. Og så ser dere det som omgir alveolene. Det er kapillærer. Her har vi en kapillær med røde blodlegemer, og dere ser andre tegnene også. Så gassvekslingen skjer gjennom disse to celleveggene som har en felles basalmembran mellom seg. Her er et elektronmikroskopisk bilde av et kapillær omgitt av alveoler, så alt det hvite her representerer luft, mens vi har kapillæren i midten med litt sånn rart formede røde blodceller. Og vi ser denne basalmembranen som jeg snakket om. Så sent som ca. år 1900 trodde man at gassvekslingen skjedde ved hjelp av en aktiv prosess over den alveolær-kapillære barrieren. Etter hvert ble det klart at diffusjon av gasser over denne membranen var passiv og skyldtes forskjeller i partialtrykk. Det var lenge en rådende oppfatning utover på 1900-tallet at forstyrrelser i gassvekslingen skyldtes såkalt alveolokapillært blokk. Slik at ved sykdommer som sklerodermi, lungefibrose, lungeødem, så oppstod det en alveolær kapillær blokkering som hindret denne diffusjonen.
Utover på 1960- og 70-tallet så påviste lungefysiologer at det kanskje ikke fantes noen slik alveolær kapillær blokk ved disse sykelige tilstandene. De påviste derimot at det på en måte var en aktiv side mellom alveoler og kapillærer hvor gassveksling finner sted, og hvor da barrieren er veldig tynn. Og så har vi på den andre siden en mer passiv side, som du ser på venstre side av tegningen der, en slags støtteside, og det er der disse patologiske prosessene først og fremst angriper. Slik at det som da ble paradigme utover, eller en skift i paradigme utover på 70-tallet, innebar at man så på gassvekslingsforstyrrelser i lungene som et resultat av ujevn fordeling av ventilasjon og perfusjon av lungene. Men denne forestillingen om alveolær kapillær barriere har vært seiglivet og har holdt seg helt opp til våre dager. Men i dag vi ser altså på gassvekslingsforstyrrelser som hovedsakelig forårsaket av misforhold mellom ventilasjon og perfusjon i lungene. Selv ved ARDS, en immunologisk reaksjon på mange ulike former for skader eller stimuli, hvor det, hvor det kan oppstå hyaline membraner på innsida av alveolene, så regner man med at gassvekslingsforstyrrelser skyldes også her misforhold mellom ventilasjon og perfusjon. Da skal vi oppsummere denne introduksjonen. Vi har hørt at vi har et stort gassvekslingsareal i de normale lungene, og at vesentlig bestanddel av alveolenes oppbygging er dette surfaktantlaget, som gjør det mulig at alveolen holder seg åpne, og at man lettere kan puste, rett og slett. Og så vet vi at gassveksling i alveolen drives av forskjeller i gassenes partialtrykk.